Velkommen til Arendalsuka 2022, og også i år så er BDO til stede. Vi er for å bli inspirert, for å lære, og ikke minst for å dele av vår egen kunnskap. Vi har hatt to arrangement i år under Arendalsuka. Det ene i samarbeid med Care Norge. Likestilling i næringslivet handler om mye mer enn kjønnsbalanse i styret. Care er en organisasjon som jobber for å bekjempe fattigdom, og det gjør vi ved å satse på likestilling og jobbe for kvinners rettigheter og muligheter. Nå er det mange utfordringer og mange ting som går i gal retning i verden, og derfor så øker vi bare innsatsen og jobber hver eneste dag for jenter og kvinner i hele verden. Det å tenke likestilling i leverandørkjeden, det er jo litt som et kinderegg, for det kan både gjøre noe da for de kvinnene som jobber på disse arbeidsplassene, ofte i helt andre land enn vår egen andedam her hjemme, men fordi at det også er god bedriftsøkonomi. Og håper å si, målet vårt måtte jo da være at våre kunder igjen, basert på kunnskap, bevisstgjøring fra vårt ståsted, tar det med seg videre i sine respektive verdikjeder igjen. Da. Så nedslagsfeltet her er jo kjempestort. I tillegg så har vi hatt et samarbeid med Hope for Justice, teknologi i bekjempelsen av moderne slaveri. Det er et tidsaktuelt tema. Som vi alle kjenner til, så trådde åpenhetsloven i kraft 1. juli i år. Vi trenger teknologiske løsninger. Sånn at det er ressurser igjen til å avdekke offre for moderne slaveri, barnearbeid, og faktisk hjelpe offrene til syvende og sist. Så realistiske ambisjoner og samarbeid tror jeg er stikkord, og teknologi er en nødvendig del for å gjøre dette med et volum som faktisk måler.